Her for tredje par, Jan Junell og Alexander Baranov. Her er det spennende med Baranov, som altså er nummer to etter tre distanser. Baranov i ytre. Klar. Og vi må også føye til at Karlstad satte en fin ny personrekord med sine 14.47.43. Den gamle der var jo på 14.52.14. Så får jeg det til at Alexander Baranov, som har 9,36 sekunder til gode på Thomas Gustafsson, kan tillate seg å løpe på 1.52.29. 1.52.29. Og da ligger han helt likt med Thomas Gustafsson i kampen om andreplassen. Hvis jeg sa 1, så mener jeg selvfølgelig 14.52.29. 14.52.29. Ja, skal vi se hvordan åpningen ble da? 37-3? Ja, det var et tiendel svakere enn Gustafsson åpnet. Og han må altså da være, som jeg sa, 9,4 sekunder etter. Først da kan Gustafsson si seg fornøyd. Da er Gustafsson oppe på annen plass. Baranov, vet vi noe særlig om han, Jorseth? Han har jo verdensrekorden på 5000 meter, men på 10000 meter har han gått på 14.42.51 i år. Ikke gått under noen spesielt gode forhold. 15.26.06. 1.13 blank noterer vi her. Ja, og vi noterer 33.7 som rundetid. Og 35.7. Og da ligger han nøyaktig sekunder etter Gustafsson. Barano ble ellers nummer 3 på 500 meter i går med 39.10. Han ble nummer 8 på distansen der han holder verdensrekorden, med 7.11.96, og han lå på tredje plass foran 1500 meter, der han altså holdt på å slå Rolf Falk Larsen og ble nummer to og gikk seg opp på andre plass i sammendraget. Passering 1.49 blank. Og 36 blank i rundetid, og 2,2 etter Gustafsson. Det var litt tidlig å gå opp i 36 runder på en 10.000 meter. Ja, Jan Junell lå på 12. plass etter tre distanser, og hadde Geir Karlstad bak seg. Geir Karlstad har altså da fullført en meget bra 10.000 meter, og Jan Junell, skal vi se hva han må slå Geir Karlstad med, eller hva han har til gode, rettere sagt. Vi tar passeringstiden her først. 2.25.3. Og 36.3 i rundetid, og det er 3,5 sekunder etter Gustafsson, da det er 21 runder igjen. Det skiller 10,88 sekunder mellom Jan Junell og Geir Karlstad. Jan Junell har for øvrig gjort et meget bra mesterskap. Ingen grunn til å klage på hans og Thomas Gustafssons innsats. Det er vel heller de øvrige svenskene som har gjort det noe skuffende. Plassering igjen på 3.00.91. Og da presset han rundetiden ned i 35,6, men ligger 4,5 sekunder til Gustafsson. Jan Junell må gå på 14.58.31. for å holde Geir Karlstad likt med seg i skjema etter fire distanser. En 10.000 meter sånn i åpningsfasen er aldri noe spesielt spennende. Eneste måtte være om man da tar seg til å studere teknikk og sånn. Russerne går litt annerledes på skøyter enn det våre gjør nå. 3.37.1. 36,2 i rundetid. Og 5,7 etter Gustafsson. Der presser Baranov, Jan Junell, taktisk. Han forserte kolossalt ved utgangen av svingen. Han er vel redd for svensken da, en eller annen grunn. Han løper jo ikke bare for seg selv, han løper jo for så vidt litt for sine lagkamerater også. Det var jo mye på lager, en mann som Alexander Baranov så tidlig i løpet. 4.13 blank passerer han på her. 35,7 i rundetid, og der er han 6,2 etter Gustafsson. Ja, han kan ikke være stort mer etter nå, altså. Det er helt på det rene. 9,4 etter, og så har han tapt vis-à-vis Thomas Gustafsson. Da har han tapt andreplassen sin. Så
skal vi snart se litt grann på Jan Junells passering også, vis-à-vis Geir Karlsen. Kommer Junell igjen? Han gir seg ikke. Passering på 4.49,7. Det 36,7 i rundetid, og da han 7,8 etter Gustavsson. Det var noen som visket til meg å gjøre her, at jeg må ikke si Geir Karlsen, men jeg mener Geir Karlstad. Det mulig at Geir Karlsen har gått på skjøter i sin tid, men han var jo egentlig bedre til å stå i mål, hvis det samme vi tenker på. Så kommer Jan Junell fint til ytre. Baranov har blitt litt upopulær, det litt sånn småbuing mot ham i den ene svingen her nå, der han presset til sted. Han leder fortsatt, 5.26 blank. 36,3 i rundetid. Og 8,7 etter Gustavsson. Og det betyr at Jan Junell makelig innenfor grensen, som han må greie vis-à-vis Geir Karlstad. Vi vil se om Baranov i stand til å svare når Jan Junell nå går til angrep igjen da. Jan Junell som altså ligger på 12. plass i samme kamp. Kommer Junell. Han er oppe og leder nå. Baranov... Lar seg ikke forvirre, kommer ikke ut av noe stil så tidlig i løpet. 6.02 blank. Det 36 blank i rundetid for paret. Og det 8,7 etter Gustavsson. Det var 15 runder igjen der. Det ser altså ut som Jan Junell har overtatt føringen og bestemmer farta i løpet nå. Presset rundetidene litt ned etter at de begynte å gå opp. 36-7, men Baranov med. Det 14 runder igjen, men Jan Junell stadig foran. Passerer på 6.38-6. Det 36,6 i rundetid, og det 9,7 etter Gustavsson. Junell løp en dårlig 500 meter på 44, der ble han nummer 28. Men så kom han seg inn på 7. plass på 5000 meter, 7.11-43. Og han lå på 13. plass etter første dags løp. Nå ligger han altså på 12. plass i forbi Karlstad i løpet av 1500 meter. Og det mye som tyder på at Jan Junell i ferd med å gå seg fram til en enda finere plassering. Nå leder han med nesten 10 meter på Baranov og passerer på 7.15.2. Og har 36,6 i rundetid også denne gangen. Og da ligger han 10,6 etter Thomas Gustavsson. Det betyr at hvis han blir liggende der, så kommer han inn på 14.53,5. Men han må opp til 14.58,31 for å la seg slå av Geir Karlstad. Det vil si da ligger de helt likt. Så vi må plusse på enda en 5 sekunder. Så kan Karlstad begynne å speide etter en plass bedre i sammendraget. 7.52 blank på Junell. Og 36,8 i rundetid, og 12,4 etter svenske. Han tappte jo hele 1,6 sekunder. Ja, landsmann, får jeg si det. Ja. Jeg vet ikke om dette holder jeg. Jeg synes Jan Junell ikke har greid å holde tempo oppe på en måte som lover bra for ham. Og han får ikke noe hjelp av Alexander Baranov heller. Baranov altså da langt unna, og... greie andreplassen. Thomas Gustavsson i øyeblikket på andreplass faktisk. Så passerer Junell igjen på 8.28,6. Og har 36,6 i rundetid. Og der han 13,6 etter Thomas Gustavsson. Jepp Kramer vil jo også her utvilsomt få sin sjanse vis-à-vis Baranov, som har 12,76 sekunder til gode på Kramer. Når det gjelder Bort Skarev, som altså har fullført på 15.02,92, så har Baranov der 17,32 sekunder til gode. Og det mye. Den plassen kan vi glemme. Men vis-à-vis Gustavsson Baranov nå virkelig ille ute. 9.05,2. 36,6 igjen i rundetid. Og det 14,9 etter Gustavsson. Og det var faktisk etter... Geir Karlstad også, som var tett opp i ryggen på Gustavsson akkurat i den perioden der. Og det begynner å krabbe oppover for Jan Junell mot det magiske Sipper, 14.58,31. Han absolutt på defensiven vis-à-vis det foregående paret. I så fall så beholder altså da
Da går i så fall Geir Karlstad frem en plass. 9.42 blank. Ja, det 37 blank. Det. Nei, 36,8 i rundetid. Og da han 16,2 etter Gustavsson. Nå må jeg snart ta kuleramme for å finne ut av det. Ja, vi kan jo gå over til et annet skjema. Vi kan jo gå over til ja da. 16 blank eller noe sånt som du vel har. Nei, du har ikke regnet på at noen skal løpe så dårlig i dag. Vi har 14.50. Ja, ja, vi kan jo straks konstruere et. Da kommer de til passering igjen. Stadig Jonell foran, men ikke så mye nå. 10, 18, 9. Det 36,9 i rundetid. Da tappte han ytterligere 1,7, så han ligger altså 17,9 etter. Nå kommer også Boranov opp igjen, og skulle ikke forundre meg om ruseren kommer tilbake og overtar ledelsen om en stund. Baranov kan selvfølgelig aldri komme til å tape vis-à-vis Geir Karlstad. Da det være klart, og heller aldri til Junell. Det snakk om Junell vis-à-vis Karlstad i sammendrag, og Baranov vis-à-vis Thomas Gustavsson, og begge to altså på defensiven. 10.55,8, stadig Junell i teten. Det blir 36,9 i rundetid. Er tapt han ytterligere 1,3 til Gustavsson, og ligger 19,2 etter. Og 7 runder var de igjen. Det betyr at de går opp mot en sluttid i overkant av 15 minutter. Og nå vel i og for seg Boskarev ferdig med å falle i det første paret, så vi kunne kanskje kikke litt på dem. Hvordan ligger de der? Ja, det lå 10,7 etter Boskarev på det ved foregående passering. Ja, akkurat for det i denne eller neste runde at det andre fallet kommer. Så da ikke det noe å sammenligne med. 11.32,6. Og 36,8 i rundetid. Da tappte vi 1,4 til Gustavsson og ligger 20,6 etter ham. Vi ser at Alexander Baranov stadig spiser små meter og hundredele fra Jan Junell, som i midlertid kjemper veldig godt. Har 5 runder igjen når de kommer til mål nå. Men nå Baranov svært nær også da. Stadig Junell i teten. Passering på 12.09.3. Og har 36,7 i rundetid. Da tapte han 1,6 og ligger 22,2 etter Gustavsson. Men her hadde vi fallet til Karotko. Men allikevel så lå sovjetrusseren 8 sekunder foran Junell. Det betyr at det går mot en sluttid på 15, 10, 12, 13, 14 da. Ja, over 15, 10 i hvert fall temmelig sikkert. Ja. Og så Alexander Baranov kommet opp og fighter med Gustavsson. Unnskyld, Junell er stadig først, 12, 46, 2. Og 36,9 i rundetid. Det 23,6 etter Gustavsson. Det 8,3 etter Boskarov. Det var 4 runder igjen der. Det ingen av disse som kan inspirere hverandre til noe riktig stort på slutten. Så Thomas Gustavsson har nok greid å løpe seg fram til en annen plass foreløpig. Så kjemper Jan Junell godt med Baranov. Men nå de så jevnt russeren litt foran. 13.23 blank. 36,8 i rundetid. Og det 8,6 etter Gottskarev. Som altså sluttet på 15.02.92. Og da må de slåss for å komme inn foran Konstantin Korotkov, som lå på 10. plass, som Junell fra sin 12. plass ikke kan gjøre noe med. Han må slå ham bortimot 8 sekunder. Nei, 16 sekunder. Nei, det var tullet. 8 sekunder. Sånn grovt regnet i farten. Og så Baranov oppe i teten. 13.59.6. Og 36,6 i rundetid og 8,8 etter Boskarev. Der var det 3 runder igjen, 2 runder igjen, og det skal ringe for det når de kommer til mål nå. Jan Junell har ikke gitt opp håpet, prøver å gi på litt ekstra ved inngangen til innersving, men han sliten. Får vel ikke noe mer ut av frasparket sitt. Boranov har større fart altså, og Junell må prøve å justere sin egen hastighet for å kunne kjempe med russeren på siste runden. Ja, det kommet stygt på etterskudd her nå. 14.36 blank, og Baranov først.
Og da blir det 36,4 i rundetid og 9,1 etter Bortskarev, som altså sluttet på 15.02,91. Altså en sluttid i overkant av 15.10. Ja, han går godt, Junel, der borte. Fighter godt, men det hjelper ikke. Alexander Baranov har større fart og har mer igjen. Junel har slåss kolossalt i yttersvingen. Men hvis Baranov bare holder hodet kaldt og baken ned på skøytene nå, så skal han ta dette hjem. Det gjør han, ja. Junel er sliten og kommer på tuppa og taper litt på slutten. 5-11-17 på Baranov. 15-11-17. Og 15-11-49 på Jan Junel. Men begge slo altså Korotkov. Det gjorde de, så vidt det var. Og poengsummene er hyggelige for Gustavsson og Karlstad. Det er de, men vi skal se på Baranov først og fremst. 167, 157, 167, 157. Og vi har Junel på 169, 620. Og det betyr at Karlstad har avansert. Han har gått forbi to mann som lå foran seg. Han har altså tatt igjen Korotkov, som lå på 10. plass. Han har tatt igjen Junel, som lå på 12. plass. Og Geir Karlstad fra 13. plass ligger altså nå på 4. plass i sammendraget, før disse to karene setter i gang. Det er vel unødvendig med noen presentasjon. Rolf Falk Larsen. Og Rolf Falk Larsen er ikke smånøyd, han. Jeg formoder at han har tenkt seg ut og kjempe med Thomas Gustavssons sluttid. 4 distanseseire i et VM på Bislett. Det er det bare Erik Heiden og Art Schenk som har hatt tidligere. Og det er lov å prøve, Falk Larsen. Det er lov å prøve. Men det spørs om den store inspirasjonen er der nå da, etter at utløsningen kom på 1500 meter. Det skal bli spennende å se. Klar. Skuddet går. Og det gjør løperne også. Når det gjelder Jepp Kramer, så lå han på 4. plass etter 3 løp. Han hadde bare 3,4 sekunder å ta inn på Thomas Gustavsson. Han hadde 12,76 å ta inn på Baranov. Og Jepp Kramer er ikke noe dårlig 10 000 meter løper, selv om han ikke er ekspert. Han har en personlig rekord bare på 14,50,81. Men det er noe som sier meg at Jepp Kramer liksom er i støtet og skal ta en slags revansje på hva som skjedde under Europamesterskapet nå. Og Rolf Falk Larsen da i teten fram til første passering på 37,9. Det er 7 tiendeler svakere enn åpningen til Thomas Gustavsson. Men la oss ikke forvirre av det altså. Det er ikke nødvendig for Rolf Falk Larsen å vinne denne 10 000 meter. Bare han kommer til mål, så er alt i orden. Når det gjelder Jepp Kramer tilbake til Borskarev, så har han 4,56 sekunder å gå på der. Og det bør vel kanskje ikke være noe fare når Borskarev kan koste på seg et fall underveis. Men vi skal holde underrettet om hvordan det skjer etter hvert som vi ser hva utviklingen blir i løpet. 1,12,8, det var fort. 34,9 i rundetid, 8 tiendele etter Gustavsson. Ja, de åpnet sterkt der de også, ja. Ja, tapte 1 tiendel til Gustavsson der også. Gustavsson hadde jo da 34,8 på neste også. 35 blankt, 34,6. 35 blankt, 35,2, 35,3 før det gikk opp mot 35,7-tallet. Men det er langt fram for Rolf Falk Larsen. Han har en personlig rekord på 14.30-34, satt her på Bislett i fjor under Europamesterskapet, da han presset Gustavsson til verdensrekord. 1.48,5 er passeringen nå. 35.7 i rundetid, og da tappte han ytterligere 9 tiendeler til Gustavsson, og ligger 1,7 etter. Jepp Kramer fant ut at dette kjøret ikke var verre enn han kunne tenke seg å bli med på, og har hengt seg på Rolf Falk Larsen og gir altså da en fin liten inspirasjon nede i svingen der. Ja, hva ville du gjort, Jorseth, på en sånn 10.000 meter hvis du i det hele tatt hadde vært i stand til å fullføre den? Hadde du ruslet pent rundt for ikke å bli for sliten, eller hadde du prøvd å vinne? Du, jeg vet ikke, jeg tror ikke vi hadde brukt klokke, hadde vi brukt datokalenderen vel? 2.24,3. 35,4 i rundetid. Og tappte ytterligere 4 tiendel og ligger 2,1 etter Gustavsson. Jeg tror faktisk jeg bør konsentrere meg om Falk Larsens passeringstider og ikke mine.
Nei, altså det har litt grann med ens psyk å gjøre, det der med hvordan han vil legge opp et sånt løp. Rolf Balk Larsen jo en skøyer, og kanskje han vil leke litt. Nå passerer han på 2.59,5. Og har 35,6 i rundetid, og det var nøyaktig et sekund svakere enn Gustavsson hadde på den runden, og dermed differansen 3,1 i Thomas Gustavssons favør. Ja, det ser altså ikke ut som Rolf Falk Larsen vil ta noe som er sjanse på å bli så sliten at han kan komme til å falle eller noe sånt på slutten av løpet. Han har ikke tatt opp kampen med Gustavssons rundetider foreløpig, og Kramer i ledelsen nå. 3.35,2. 35,7 da parets rundetid. Det 3,8 etter Gustavsson. Det veldig fort likevel. Kramer løper altså da mot en tid under sin egen personlige rekord. Jepp Kramer, som også har hatt et bra mesterskap. Etter manges mening så burde han jo vært europamester. Han og ikke Hilbert van der Daum. Denne gangen åpnet han med 11. plass på 500 meter med 39,52. 2. plass på 5000 med 7.08,71 og lå på 4. plass etter 1500 meter. 4.10,7. 35,5 i rundetid. Og det 4,1 etter Gustavsson. Og der så vi at Falk Larsen tapte, da var det 8 tiendeler da, på sin rundetid. Og tydeligvis ikke vil være med Jepp Kramer på dette kjøret. Jepp Kramer har altså noe å løpe for. Rolf Falk Larsen har bare å fullføre. Og jeg tror Bislett's noe forventningsfulle tilskuere bare har å innse det at Falk Larsen vil først og fremst bli verdensmester, så får det gå som det kan på 10.000. 4.46,1 her. 35,4 og 4,2 etter Gustavsson. Rolf Falk Larsen har jo da i årets to mesterskap til nå kommet til den situasjonen at han egentlig kan bare lunke gjennom 10.000 meter nede i Den Haag, så gikk han jo løst og ledig for ikke å spolere formen til ingen nytte, og ble jo tatt igjen med en runde blant annet. Og her det ikke noe vits å løpe fort. Jeg skulle ikke forundre meg om han kommer igjen litt på slutten. 5.21,6. 35,5 i rundetid. Der tok han 2 tiendeler inn på Gustavsson og ligger nøyaktig 4 sekunder etter. Ja. Kramer må altså slå Gustavsson med 3,4 sekunder. Det kan være en vanskelig greie det. Men han benyttet seg altså av at Gustavsson her gikk opp i 35,7 et par runder. Falk Larsen 50 meter etter nå. 5.57 blankt på Jepp Kramer. Det var 35,4, da tok han 3 nye tiendel, og nå differansen 3,7 sekunder. Og vi ser Falk Larsen tapte 1,4 sekunder på denne runden her. Har altså valgt den lett og behagelige æresrundemåten på vei til mål. 25 æresrunder altså. Som holder med kuperne nå også, som vi ser av plakatene. Da kommer Jepp Kramer, passerer på 6.32,2. Og da blir rundetiden 35,2. Da tok han 4 tiendeler til, og da differansen 3,3. Ja, Falk Larsen tar det svært med ro nå, 37 runde altså. Når det kommer til mål, 13 runder igjen. Og det betyr at neste gang de går inn i svingen etter vekslingssiden, så er løpet halvløp. Da har det gått 5000 meter. Jepp Kramer strekker ut her nå. 7.07,6 passerer han på. 35,4 i rundetid. Tok et tiendel der og ligger 3,2 etter. Rolf Falk Larsen presser rundetiden litt ned til 36,7 som vi så her, men taper altså til Jepp Kramer for hver eneste runde. Det betyr altså ingen verdens ting. Det en fordel det å ha vært så god at han bare kan spasere på slutt. 12 runder igjen for Jepp Kramer. Passering på 7.43,1. Det 35,5 i rundetid.
Der tappte han tre tiendedeler til Gustavsson igjen og ligger 3,5 sekund etter svensken. Og Rolf Falk Larsen tappte ytterligere til Jepp Kram. Passering igjen på 8-18-6 på Jepp Krammer. Og en ny runde på 35,5. Tapt et tiendel, ligger 3,6 etter. Jepp Krammer må inn på 14-58-41. Da ligger han likt med Baranov. Og går han litt bedre, så går han forbi Baranov og tar tredjeplassen og kommer altså opp på seierspallen sammen med Thomas Gustavsson og Rolf Falk Larsen, slik stillingen i øyeblikket. Jeg synes Jepp Krammer går et meget imponerende og velberegnet løp her. Holder godt opp til 54,3. 35,7. Da ligger han nøyaktig 4 sekunder etter Thomas Gustavsson. Og ligger altså an til en annen plass på distansen foreløpig. Rolf Falk Larsen nå over 37 i rundetid. Og har da 9 runder igjen neste gang han kommer til mål. Og det samme gjelder Jepp Krammer. Så kommer Krammer opp til målpassering igjen. 9,30,3. Da må han opp i 36 blank i rundetid. Taper et halvt sekund til og ligger 4,5 sekunder etter Gustavsson. Og så kommer Rolf Falk Larsen rolig glidende på 9,44 blank og rundetid 37,5. Han tar det svært med ro, Rolf Falk Larsen nå. Det var passering 2 etter Junell. Og Junell sluttet altså på 15.11.49. Og er altså nest sist foreløpig på 10 000 meter. Så kommer Jepp Krammer igjen. Passerer på 10.066. Og har 36,3. Da ligger han 5,6 etter Gustavsson. Ja, han må ikke begynne å tape for mye nå, Jepp Krammer. Han tappte over et sekund på denne runden. Og så er det faktisk tendens til litt piping og buing for Rolf Falk Larsen nede i svingen her. Det er ikke noe grunn til det. Det er årets verdensmester som har gått. Han har altså løpt så godt på de tre andre distansene at han egentlig er mester på forhånd. Og han har et våben da, og han har mer å tenke på i sesongen som kommer også. 10.42,8 på Krammer. 36,2 i rundetid. Tappte 6 nye tiendel til Gustavsson og ligger 6,2 etter. Så er det snart 200 meter mellom Jepp Krammer og Rolf Falk Larsen. Nå sier vi at Rolf Falk Larsen tar det med ro, men kan jo også godt hende at han ikke er i sånn form at det er noe å presse seg på 10 000 meter. Vi vet jo hvordan det kan gå på en 10 000. Blir man sliten, så kan man lett på et feilskjær. Det er ikke som vi som skal til for at man faller og slår seg ikke kan fullføre. 11.19,2 på Jepp Krammer. Og 36,4 rundetid. Tappte et helt sekund til Gustavsson. 7,2 etter. Minner om Gustavssons tid. 14.42,93. Og det betyr at Jepp Krammer i øyeblikket ikke er foran Geir Karlstad, som stadig holder andreplassen på distansen da. Rolf Falk Larsen opp i 37,5 i rundetider. Jepp Krammer sliter altså forgjeves vis-à-vis Thomas Gustavsson. Men han kan gå inn på 14.58,40 og da være på tredjeplass i sammendraget. 11.55,9. 36,7. Der tappte han 1,6 og ligger 8,8 etter Gustavsson. Da begynner det å røyne litt skummelt på for Jepp Krammer. Han har gått ut hardt. Og nå er han i ferd med å sprekke. Han har 4 runder igjen, og han må altså ikke være mer enn, la oss si, 15-16 etter Thomas Gustavsson da. Ellers så begynner det å bli kritisk for ham. Tar han ut sitt aller siste, og det er jo minst av alt 10 000 meter løper. Han passerer nå på 12.33 blankt og er over 37 i rundetid han også. 37,1 i rundetid, ja. Det er 1,6 dårligere enn Gustavsson på den runden. Og dermed er han 10,4 etter.
Ja, men da begynner det å se skummelt ut for ham. Han må altså ikke vesentlig over 14.58. Skal vi se på Rolf Falk Larsen da, om han har satt opp farta noe? Nei, ikke noe særlig. Ser vel ingen grunn til det. De løper på hver sin side av banen, disse to nå. Den ene er altså allerede verdensmester. Den andre kjemper for en plass på seierspallen. Tre runder igjen. Jepp Kramer på 13.10.3. Da blir rundetiden 37,3. Ja, da er altså 1,6 etter Gustavsson bare på den ene runden, og 12 sekunder etter totalt. Da begynner det å røyne på. Røyner på. Jepp Kramer må virkelig kjempe nå, men han har ikke mye å kjempe med. Han var ikke mer enn 4,1 foran Botskarev. Nei, og det er akkurat 4,1 foran Botskarev. Han ikke må være, måtte jeg på å si. Han må faktisk være mer foran Botskarev hvis han skal komme inn på 14.58 før. Og så er det 201 da, for Jepp Kramer, og 2,5 for Rolf Falk Larsen. 13.47,9 på Jepp Kramer. Det er 37,6, der tappte han 1,2 til Botskarev, og er altså da bare 2,9 foran ham. Og dermed er det klart at Jepp Kramer nok ikke kommer til å klatre opp på seiersballen i dag. Når vi kommer til mål nå, så skal det ringes for en meget sliten Jepp Kramer, som på denne 10.000-meteren altså er i ferd med å tape en plass på seierspallen sammenlagt, som han tydeligvis hadde inne i et tidligere tidspunkt av løpet. Siste passering 14.25,9. Og 38 blank i rundetid, og da var han nøyaktig ett sekund foran Botskarev. Og så ringer det også for årets verdensmester på skøyter, nemlig Rolf Falk Larsen, som løp så godt både på 500, 5000 og 1500 meter, at han slapp å løpe fort på 10.000 meter. Rolf Falk Larsen har altså en lang sesong å ta vare på. Han har valgt å gå 25 æresrunder, som kanskje ikke helt er blitt vurdert som æresrunder av publikum. Men i det han kommer ut på oppløpssiden her, så er det intet som kan ta fra ham, Laurberg Hansen. Han går over mål med en arm på ryggen, fullstendig suveren, uten et feilskjær, uten en ustøhet, og tar altså imot publikums jubel endelig, og går inn i rekken av de få, den desto mer berømmede verdensmestere av norsk avstamning her på Bislett. Men han lider altså den skjebne at poengsummen hans er svakere enn Thomas Gustavsson, 166-637. Kramer får 167-466 og går inn på en foreløpig fjerdeplass. Ja, Rolf Falk Larsen, her kan du gratuleres av en annen verdensmester, nemlig Sten Stensen. Og Jepp Kramer gjorde altså et tappert forsøk. Det lyktes bare ikke. Men la oss da ikke glemme at årets verdensmester går her med tre distanseseire. En mann som tydeligvis gjør akkurat det faller ham inn i det øyeblikket noe faller ham inn. Han valgte å ta det rolig på 10.000 meter i dag. Fire distanseseire kan man kjempe for en annen dag. Og 10.000 meter er altså langt løp. Og et vanskelig løp å motivere seg for når man egentlig ikke behøver det. Vi ser bare den ene foreløpig. Så er det Hans Kong Bløyet, kronprins Harald med ryggen til. Og så er det Kong Olav et eller annet sted inne i mengden der. Rolf Falk Larsen opp hos Kong Olav før han kommer til intervju hos oss. Det synes jeg er en riktig rekkefølge. Så passerer Hans van Helden, og like etter ham Nauschops på 12.39,8. Og da ligger han 6,4 foran Baranov. Men Hans van Helden er altså distansert med snart 40 sekunder, så ham vis-à-vis Geir Karlstad behøver vi ikke lenger å tenke på i det hele tatt. Så vi ser hva Hans van Helden gjør da. Det hører jo liksom med til god tone å gå ut og slippe forbi en bakenforliggende løper. Men det er ingenting i reglementet som sier at man skal gjøre det. Og Hans van Helden, ja, han lar seg gli til side. Det er jo egentlig ikke noe særlig vits i heller å prøve å presse der. Det er bare hvis man slåss for noe, det.
Jeg sa at han så ut som en god gammeldags langdistansesliter, denne Frank Nauschutz. Minner liksom litt om sånn som de gode langdistanseløperne gikk i slutten av 50-årene, begynnelsen av 60-årene. Da var de dårlige på 500 meter, og så tok de kolossalt igjen på tieren. Når han lærer seg normal takt, så har han kanskje litt mer teknikk innen de fleste andre østtyskerne. Det blir spennende å se ham fremover. Her passerer han på 13.53.1. Og ligger 6,5 sekund foran Baranov. Her kom det ut noen merkelige rundetider, du. Kom det 73 i rundetid. Der var det, gikk det litt sur i hypen for datasystemet. Det er godt med de som... Ja, jeg skal ikke si noe mer, ja. Vi som egentlig konkurrerer litt med datasystem. Vi sitter jo altså her nå og morer oss litt over at det ikke mulig å legge ut resultatlisten over sammenlagte poengsummer, det vil si sammenlagt i verdensmesterskapet her, for det ikke mulig for en computer nå å få Falk Larsen på toppen, siden Thomas Gustafsson har bedre poengsum. Men vår utmerkede produser Trygve Solin har lovet at på en eller annen merkelig måte så skal de greie det likevel, om ikke annet så i hvert fall manuelt. Og Hans van Helden, han i ferd med å gjøre noe han egentlig ikke har lov til, han henger seg på. Det skjedde jo mellom Hjalmar Andersen og en japaner under olympiske leker på Wislet også. Men nå gjør Hans van Helden noe som riktig, han har lov å gå på det igjen nemlig, det har han, for han ikke henger bakpå. Skal vi se om vi greier å få riktig sluttid? Ja, 15.08.35. Og passeringstid på Hans van Helden 15.07.95. Vi merker oss denne unge Frank Nauschutz da, fra DDR, som her gikk inn både foran Jan Junell og Alexander Baranov, og foran Konstantin Korotkov, selv om altså russeren hadde et fall. Så Hans van Helden mot mål på 15.44.08. Nauschutz, han presset faktisk sin personlige rekord ned med over 90. Ja, praktisk talt 19 sekunder. Mm-hmm. Ja. Kan han komme med en liten overraskelse til neste år da? Kan det bli en farlig mann i olympiske lekers 10 000 meter det der? Sette en liten stjerne i margen ved Frank Nauschutz. Ja, vi noterer oss at Van Helden fikk 170,869 poeng. 170,869. Og dermed så gikk jo da også... Karlstad klart forbi han, og Nauschutz fikk 175,495. Her ser vi Hans van Helden gå forbi. Og la vi litt grann bråk for computersystemet, men det gjelder altså bare å merke seg at det var vinneren som hadde den dårligste tiden av disse her nå. 15.08.35. Så har det vært en aldri så liten pause for å tømme datasystemet, som Speaker sa. Og gjøre det klar for nye informasjoner her i sjette par. Schalai fra Nederland mot Andreas Dietl fra DDR. Dette er et interessant par, kanskje det nest mest interessante av de som igjen. Vi skal da gjøre oppmerksom på at Andreas Dietl ligger på en åttende plass. Og Schalai, Josef, hvor har vi han? Han vel på, nei, hva sier jeg nå? Ja, det 1500 meter min her. Schalai ligger på niende, han, og Dietl på åttende plass. Akkurat. Schalai lå jo egentlig på tiende, men vi stryker jo Van der Daum, og dermed så rykker han frem til niende. Ja, det gjør han. Og det er Andreas Dietl som har lagt seg først i indre bane her. Schalai er forresten veldig tett på ham og glir frem og leder nå. 37-8. Ja. Da er det bare et spørsmål. Hvilket skjema skal vi da bruke? Nei, jeg vet ikke hva
vil du tro. Nå ingen av dem noen store 10.000 meter løpere. Nei. Det skiller for øvrig 8,38 sekunder mellom dem, altså Schalay må slå Andreas Dietl med det. I øyeblikket er det altså Andreas Dietl som leder da, og passerer på 1.13,2. Jeg kan vel ikke regne med at de kommer noe særlig under 15, tror du det? De har altså 35,3 var parets rundetid, i og med at de skiftet den ledelsen. Ja, vi kunne jo se på Kramer kanskje, som... ligger på fjerde plass med 15.04.59. Vi lå fire tiendel etter ham etter to runder. Hvis vi ser på for eksempel hva Dietl egentlig bør kjempe for, så bør han jo kanskje kjempe for å holde seg foran Geir Karlstad. Og han har 30,2 sekunder til gode til Geir Karlstad. Jeg vet ikke om Dietl tenker sånn som oss, ja, men... Vi kan jo se på det litt senere, men i første omgang så er det litt renere rundeskjema Kramer har. Det lå altså ett tiendel etter Kramer nå etter tre runder. Mm. 15-17-63 må Dietl gå på hvis han skal holde seg likt med Geir Karlstad. 15-17-63, og det er altså da en sluttid som dårligere enn noe par seier vi har i dag. Ja, siste passering var 2.24.3, rundetiden var 35.7, og det var passering 4 tiendeler etter Kramer. Og Kramers sluttid, skal vi minne om den nok en gang? Ja, jeg nevnte den, var 15.04.59. Var passering 2.59.8. Det ga rundetid 35,5. Da tok de ett tiendel innpå Kramer og lå tre tiendel etter. Ja, og hvis da Andreas Dietl holder seg der, så går han klart foran Geir Karlstad i sammendraget. Eller så har Andreas Dietl Bjørn Nyland like foran seg. Og ta inn Bjørn Nyland med 0,98 sekunder for å ligge likt. Og han må ta inn... Nei, han har ikke så mye engang. Det er til Beretsin, det faktisk han har det. Det er nesten ikke differanse til Geir Nyland. Det er snakk om hundredeler der. Siste passering var 3.35,2. Det ga rundetiden 35,4. Og dermed lå han nøyaktig likt med Jepp Kramer. Nå sa jeg Geir Nyland. Han heter Bjørn, det er broren hans som heter Geir. Ja. Må passe på meg litt. Du sier jo Bjørn Tveter en gang imellom når Øyvind går også. Så. Ja. Litt senilitet må vi vel ta med på kjøpet etter så mange år. Hver taler for seg. 4.10.9 var passeringen, rundetiden var 35.7, og da var han to tiendeler etter Kramer. Ja, det kan jo for den saks skyld hende at det er siste gangen vi sitter her i Bislett-boksen og refererer skøyter her i Osett. Man vet jo aldri. Da er det jo i alle fall fint å avslutte med en verdensmester. Ja. Så får vi en nordmann i siste par også, det kan jo være morsomt. Men i mellomtiden får vi altså da nøye oss med Dietl da, som passerer på 4.46.6. Og rundetiden ble 35.7, tappte tre tiendeler til Kramer og lå et halvt sekund etter. Når det gjelder Schalay, så skal jeg for ordens skyld minne om det at han ligger på 9. plass og må slå Dietl med 8,38 sekunder her i dette samløpet for å ligge likt. Det greier han nok ikke, i hvert fall med den løpsutviklingen vi har nå. Kommer Dietl til passering igjen på 5.22.5 og har der 16 runder igjen. 35,9 i rundetid. Det var ytterligere fire tiendeler tapt til Kramer, og det lå ni tiendeler etter. Dietl har gjort et bra mesterskap. Ligger altså på 8. plass. Det hadde han etter første dags løp også. Da ble han nummer 9 på 500 meter med 39,45, og nummer
12 på 5000 meter med 7.15.44. Så han har utviklet seg til å bli en stødig løper. Han i stand til å gjøre de helt store og uventede tingene. Her passerer han på 5.58.6. Og oppe i 36.1 i rundetid. Tappte da ytterligere 7/10 til Kramer og ligger 1,6 etter nederlenderen. Man kan jo også forestille seg for eksempel da verdens beste skøyteløpere toppet formen sin i olympiske leker i Lake Placid i 1980, og alle gikk til storm på Erik Heiden, så var altså da denne mannen, så vidt jeg husker, fremme på en fjerdeplass, altså Andreas Dieter. Og det jo olympiske leker igjen neste år. 6.34.7. Og 36.1 nok en gang. Det var 9/10 svakere enn Kramer, og da ble differansen 2,5 sekunder i Kramers favør. Han hadde 14 runder igjen der, og så spørs det hvordan kreftene holder da. Nå han fryktelig plaget, dere kan nesten se det på ham. Han slåss, han har jo en kondisjon som helt sjelden, selv i toppen blant skøyteløpere. Det skorter altså på teknikk. Han kjører og han kjører, og passerer her på 7.10.7. Han kanskje i ferd med å sprekke litt nå. Ja, 36 blank, det var ikke verre. Men han tappte 6/10 igjen til Kramer og ligger 3,1 etter. Og Shalai holder altså følge da. Shalai løper for, i hvert fall for sin 9. plass. Skal vi også se om Dieter kan falle så mye at det farlig. Vi ser om det kan bli noe farlig. 15, 17, 61 altså. Eller 63 er det magiske tallet. Her passerer vi på 7.47.1. 36.4 i rundetid. Det var ytterligere 9/10 tapt vis-à-vis Kramer. Og differansen er 4 hele sekunder i Jepp Kramers favør. Kommer vi frem til ny passering nå. Shalai holder følge. Dieter passerer på 8.23.5. Og har 36,4 i rundetid. Taper 9/10 til og ligger 4,9 etter Kramer. Shalai gir seg ikke han. Når de kommer frem til passering nå, så er det 10 runder igjen. Så spørs om Shalai bare går og venter litt nå på at Dieter skal sprekke, slik han hender han gjør. 9.003. Shalai har raskere rundetider fra tid til annen, som vi ser. 36,8 måtte Dieter opp i dag. Da tappte han 1,1 til Jepp Kramer og ligger nøyaktig 6 sekunder etter. Når det gjelder Geir Karlstad vis-à-vis Shalai, så har altså Shalai 21,82 sekunder til gode på ham. Og jeg tror ikke vi skal begynne å regne noe særlig på det enda, før vi ser hvordan det går med dette løpet mot slutten. Her kommer Dietl igjen. 9.36,8, og han sliter tungt, men det gjør også Shalai, som vi ser på rundetiden. Det gir rundetiden 36,5, 6,5 sekunder etter Kram. Jepp Kramer hadde altså sluttid på 15.04.59, og Dietl må helt opp i 15.17.63 for å ligge likt med Geir Karlstad. Så han har altså solid forsprang, og det samme har Fritz Shalai, så lenge han ikke slipper mer enn han gjør. Passerer Dietl igjen, 10.13.7. Og har 36,9 i rundetid og ligger 7,1 etter Kramer. Ja, da begynner det så smått å røyne på. Da vi oppe på 15.12. Vi skal opp i 15.17 altså. Vi hadde der 8 runder igjen. Kan fremdeles bli kritisk både for Andreas Dieter og Fritz Shalai når det gjelder Geir Karlstad. I sammendraget
Jeg som ligger på en sjetteplass foreløpig. Little passerte på 10.50,5. Og har 36,8 I rundetid og ligger 7,7 etter Kramer. Jeg synes det nesten ille å se på Little nå, ja. Nå han veldig sliten der borte. Han jabber I vei. Passerer han igjen på 11.27,6. Og da var han oppe I 37,1 I rundetid, og da han 8,4 etter Kramer. Nå Shalai I øyeblikket I ferd med å miste sin plass til Geir Karlstad. Det kan vi vel nesten fastslå nå. Shalai har altså 21,82 sekunder til gode til Karlstad, og legger vi det sammen med Karlstads tid, så kommer vi opp på 15.09,25. Og det vel nå på det rene at Shalai ikke har krefter å kjøre med på slutten, slik som vi et øyeblikk trodde han skulle gjøre. Passering nå, 12.04,7 på Dietl. Det var en ny runde, det på 37,1 og 8,8 etter Kramer. Og Jepp Kramer altså, 15.04,59, men der har da Andreas Dietl bitt seg fast, og jeg minner om at han må opp, han være over 13 sekunder etter Jepp Kramer, for at det skal lysne på Geir Karlstad vis-a-vis Andreas Dietl. Men at Geir Karlstad kommer til å passere Fritz Shalai I sammendraget, det skulle nå være temmelig åpenbart. Så det fire runder igjen, og Dietl passerer på 12.41,9. Og har 37,2 I rundetid. Da ligger han 8,9 etter Kramer. Men han vinner bare litt inn på Kramer per runde, for Kramer hadde altså nesten en fullstendig sprekk på slutten. Og var oppe I 37,6 I rundetid blant annet. 38 blank på den nest siste. Ja. Og han hadde vel 38,6 på den aller siste. Ja, så Dietl behøver ikke nødvendigvis komme noe særlig lenger etter her. Tre runder igjen, og 13.19,1. Er 37,2 nok en gang, og da tok han inn på et tiendel på Kramer og ligger 8,8 etter. Ja, det har vært et eneste kolossalt slit for Andreas Dietl, og nesten for oss å se på ham også på de siste rundene her. Det jo sjelden vi nå til dags sender hele 10.000 meteren direkte, men vi har altså ikke noen andre sendinger I dag. Det kan være moro å se disse som ikke helt I toppen også, selv om Dietl altså en meget god løper. 15.56,6. 37,5 I rundetid. Jeg tok ett tiendel til inn på Kramer og ligger 8,7 etter. Kramer altså 15.04,59. Gikk I par med Rolf Falk Larsen, som altså fikk 15.19,64. Ut på oppløpssiden igjen da. Og Fritz Shalai henger på bak der. Vil ikke gi fra seg så mye. Begynner Shalai å kjøre litt kanskje. Så ringer det for de til. 14.34,3. Og 37,7 I rundetid, og ligger 8,4 etter Jepp Kramer der klokken ringer. Dermed det klart da at Andreas Dietl kommer til å gå foran Geir Karlstad I sammendraget, mens Fritz Shalai ikke har noen mulighet til å komme inn på 15.09,25. Og dermed blir han også forbigått av Geir Karlstad, etter at Karlstad gikk dette fine løpet I samløp med Thomas Gustafsson. De ligger altså stadig på første og andre plass. Og så Andreas Dietl mot mål. 15.09,10 passerer han mot Ørbik. Da inne på 15.11,67. Og slo Korotkov med et tiendel. Og Fritz Shalai 15.14,64. Det var sjette par. Da det bare syvende og åttende igjen. Og da fører vi Dietl inn på sjetteplass I poengsammendraget med 168,663. 168,663. Og vi fører
Shalai inn på 9. med 169,231. 169,231. Og vi har altså da Karlstad pent på 7. plass når det to par igjen. Og hvis dere nå på deres private skjemaer ser at Shalai ble slått med 0,002 av Korotkov fra Sovjetsamveldet i poengsammendraget, så det helt korrekt. Werner Jäger, Mikael Hatschiff, eller omvendt. Altså, meget interessant sesong for østerrikere, dette. Werner Jäger har jo lenge vært deres eneste og også beste løper. Han løp så godt både i Europamesterskap og i verdensmesterskap i fjor, kom med blant de 16 beste, at han fikk lov å ha med seg en makker til hver av mesterskapene i år. Og så valgte Østerrike å sende Heinz Steinberger til Europamesterskapet, og til alles overraskelse så kom han inn på en plass på tieren, og sikret Østerrike 3 løpere neste år, og så spurte vi hverandre litt sånn morsomt om Østerrike hadde så mye som 3 løpere. Så stilte man da med Mikael Hatschiff i dette mesterskapet, og så har sannelig også han kvalifisert seg til sluttstriden, og nå møter han sin læremester Werner Jäger her. Det Jäger, så vidt jeg husker, Jorseth, med hvit drakt, det ikke det? Jo, det Werner Jäger det der, og da det Hatschiff han andre. Sikker på det? Nei, så brennsikker må jeg si at det ikke det. Nei, jeg tror jeg kjenner min. Det Hatschiff som passerer først her på 1.15.2. Og det 2 sekunder svakere enn Andreas Dietl etter 2 runder. Ja. Det mannen i indre bane som passerer i indre bane igjen etter 2 runder, vet du. Dessuten har han hvitt bind rundt. Ja. Men det jo faktisk ikke lett å alltid se forskjell på disse folka. Det verste var vel faktisk i Norgesmesterskap i 1973, etter at proffene hadde blitt bort og sånn. Da var det mye nytt som dukket opp, som det var litt vondt å holde orden på. Her det Werner Jäger i teten 1.51.3. Ja, det var en pen runde på 36 blank, men det 2,7 etter Dietl. Nå har jeg faktisk ikke mine skjemaer så langt tilbake som til disse plassene, disse to gir. Kan du gi oss en liten oversikt over poenger og differanser på disse to? På de to som løper nå, ja. Ja. Det skal vi få. Etter, skal vi se, etter 3 distanser, så lå altså Hatschiff på 18. plass med 124,908 poeng. 124,908. Han lå altså på 18. plass, men han hadde jo da 3 mann foran seg som ikke skal gå 10.000 meter, det vil si han lå som nummer 15 da. Han hadde bare Nalschütz bak seg. Werner Jäger, han lå på 16. plass med 124,648. 124,648, men han hadde 2 mann foran seg som ikke går 10.000, så han lå altså da effektivt, kan man si, som nummer 14. Ja, så det som, de lå som 14 og 15 med østtyskeren Nalschütz etter seg. Og her passerer de på 3.03.7. Ja, det 7 tiendele etter Nalschütz, som altså sluttet på 15.08.35. Men vi har jo... Han jo dømt til å bli sist. I poengsammendraget han dømt til å bli sist, men han har jo en pen plassering på 10.000. Hvor han i forløpet ligger som nummer 5. Det jeg skulle fram til var at det 4,2 sekunder mellom disse på 10.000 meter i Werner Jägers favør. 3.39.9. Ja, det vi skifter jo litt om ledelsen her, så parets rundetid blir 36,2. Det var 1,1 etter Nalschütz. Nalschütz gikk bra, han. Som han gikk jo jevnt. Det ville vært naturligere kanskje å sammenligne for eksempel med Baranov. De ligger jo lenger etter han, men han gikk jo da svakere på slutten enn Nalschütz. Og disse to kjemper altså da litt om prestisje. Hatschiff som da skal slå Werner Jäger, men det Jäger som leder i øyeblikket. 4.16.2.
Ja, det 1,6 efter Nauschitz. Som sluttet på 15.08.35. Og slo hans van Helden over en runde, vi husker jo denne episoden. Det vil si, han gjorde jo ikke det. Han var jo over en runde foran, men ble tatt igjen på siste langside. Werner Jäger, ja. Det blir spennende å se ham I olympiske leker neste år. Det god skole over de østerrikske gutta. Nå Hatschiff oppe, og alldeles jevnt. 4.53.1. Ja, jeg tror vi skal se litt grann på Baranov. Ja, ja, det altså 3,4 sekunder som skiller I Baranovs favør. Men som sagt, han hadde en del svake runder, men det kan vel også østerrikerne få. Ja. Det et artig ditt oppgjør dette. Nærmest et slags østerrisk mesterskap på norsk jord altså. Werner Jäger kjemper med sine yngre læremestere. Foreløpig har han suksess, han leder med 4 meter. 5.29.8. Det blir 36,7 I rundetid. Og det 3,8 etter Baranov. Så kommer Hatschiff sigende på vekslingssiden igjen. Intenst, lite oppgjør dette. Betyr forferdelig mye for de to løperne som her ute. Nå sitter vi her og småsludrer nærmest. Og jeg vet ikke hva man driver med rundt omkring I de tusen hjem. Men her sitter man jo altså da og ser et meget intenst oppgjør mellom to meget gode løpere. 6.06.2. Og nå var det Werner Jäger klart I tet. Ja, det var 36.4 I rundetid, og det var passering 4,2 etter Barano. Jeg vet ikke om studio har noe de vil inn med. Ja, vi kan godt la studio komme inn litt, for det vel ikke så forferdelig spennende som jeg sa her. Vær så god. Ja, her kan vi I hvert fall ikke småsludre, for her vi jo helt alene, så det ingen å snakke med. Å prate med seg selv blir jo litt kjedelig I lengden. Men vi kan kanskje ganske raskt hygge oss litt over en finsk seier. Det går jo dårlig med finner I skøyteløp akkurat nå. Men I hoppbakken går det veldig bra. I Sarajevo I storbakken vant Matti Nykänen dagens renn foran Jugoslavias egen Primus Olaga. Så har det vært veldig mye alpint også de siste 3-4 dagene. Og kanskje vi skulle ta et raskt litt glimt på litt slalom. Det en jugoslav sentralt her også, nemlig Bojan Krišaj. Det gårsdagens slalomrenn I Markstein, som ligger I Frankrike. Det hele begynte jo egentlig da midt I uka med Super-G, eller superstorslalom I Garmisch. Og så var det altså renn da både fredag, lørdag og I dag I Herrenes Alpine Verdenscup. Vi har jo vært inne på Bojan Krišaj tidligere, han jo en ypperlig teknisk alpinist, og hvis han får til å klaffe stort sett, så han helt opp I teten. Det har han vist ved veldig mange anledninger, og det ser jo meget lovende ut foran neste års olympiske alpinbegivenheter I nettopp Jugoslavia I Sarajevo. I dag ledet Krišaj storslalomen I Vesttyskland etter første omgang, men mistet skien I annen omgang. Her gjør han så å si ingen feil, og kjører inn til toppplass I Markstein I slalom. Så det da spørsmål om hvordan det går med svensker, det det alltid. Som regel det spørsmål om Stenmark, men denne gangen det Bengt Fjellberg som står sentralt. Han jo relativt ung, kanskje litt for djervt satsende enkelte ganger. I dag så det Stenmark igjen, storslalomrennet I Schwarzwald ga ham hans verdenscupseier nummer 71. Men I gårsdagens slalomrenn så ble det faktisk Fjellberg som ble beste svenske. Han ble nummer 2, Stig Strand ble nummer 4, og Ingmar Stenmark ble nummer 6, og Lars-Göran Halvarsson ble nummer 12. Så det var voldsomt mye svensk, og voldsomt mye Tärnaby først og fremst. Bengt Fjellberg jo også fra Tärnaby, og det var en fin PR foran Tärnabys eget verdenscuprenn, som går 23. februar. Helgen etter går det nye renn I Sverige, nærmere bestemt Gällivare. Derfra skal for øvrig vi sende her I norsk fjernsyn. Beste nordmann I dette rennet som vi har sett glimt fra nå ble Paul Arne Skahjem på en 20. Plass I dag. Gjorde ikke nordmennene særlig mye av seg. Odd Søli kjørte ut allerede I første omgang. Det var et lite skiglimt. Da skal vi vel ned igjen til Bislett og se hvordan det går med våre østerrikske venner.
Ja, de sliter ut på her fortsatt. Det går bra med Werner Jäger, det han som leder her nå. Og han har altså lagt seg forholdsvis godt foran Hatschin. Og dermed er vel denne maktkampen om den østerrikske trone, den er vel da avgjort allerede. Werner Jäger kommer ut på oppløpssiden og har faktisk nok så mange runder igjen. Men 9 runder igjen. Han har det, ja. Og han leder med 50 meter og passerer der på 9.47.5. Og vi sammenlignet jo med Baranov i tredje par, som før vi gikk ut, da lå Jäger 4,2 etter Baranov. Nå ligger han 5,5 sekunder etter. Og Baranov sluttet jo på 15.11.7. 5,5 sekunder etter. Om vi skal ta sjansen på å summere opp litt, i tilfelle det noen som har kommet hjem fra tur, eller ikke har husket at det skjøter på Bislett, og plutselig har skrudd på nå. Det kan jo gjennom vi treffer noen hjemme. Det kan vi gjøre. Vi har jo seks hele par i mål, 12 mann. Og Thomas Gustafsson leder med 14.42.93 foran Geir Karlstad, 14.47.43. Så har Boskare på tredje plass, 15.02.92. Fire er Kramer, 15.04.59. Nauschitz, 15.08.35. Seks er Baranov, 15.11.17. Sju Junel, 15.11.49. Åtte Dietl, 15.11.67. Ni Korotko, 15.11.77. Ti Shalai, 15.14.64. Og 11 Falk Larsen, 15.19.64. Og 12 Van Helden, 15.44.08. Og etter tre distanser så har altså Thomas Gustafsson beste poengsum, 166.213. Men det hjelper ikke noe. Falk Larsen har vunnet tre løp og fullført 10 000 meter, og dermed så er han allerede verdensmester. Det har han vært lenge allerede. Falk Larsens poengsum er 166.637. Barano er 167.157. Kramer 167.466. Boczkare 167.611. Dietl 168.663. Karlstad 168.961, det er på 7. plass altså. Korotkov 169.229. Shalai 169.231. Og Junel på 10. 169.620. Og så følger da Hans van Helden på 11. med 170.869. Og Nauschitz på 12. med 175.495. Det er situasjonen. Like før vi er ferdige med det 7. og nest siste par på 10 000 meter. 12.16.7 noterer vi der på Werner Jäger. 12.16.7, ja, da er han 7,4 sekunder etter Baranov. Og han hadde der 5 runder igjen. Det som gjør det litt morsomt nå på slutten, det er jo at Halvskif så smått har begynt å spise opp det forspranget som Werner Jäger hadde skaffet seg. Og så holder det fortsatt noen mennesker ut på Bislett. Det er jo de som gjerne vil se seierseremonien. Og så er det de som vil se Bjørn Nyland i det siste paret. 12.53.8. Det er 37.1 i rundetid. Og der ligger han 7,6 etter Baranov. Baranov sluttet altså på 15.11.17. Men vi så altså at Hatschif, han hadde tatt litt grann innpå. Ikke så mye at han kan true Werner Jäger nå. Tre runder er det igjen når de kommer til mål. Men det kan altså kanskje komme til å bli litt grann mer spennende på slutten dette løpet. Werner Jäger, 13.31.1. 37,3 i rundetid. Da tappte han ytterligere et halvt sekund til Baranov og ligger 8,1 etter sovjetrusseren. Det går altså mot en sluttid på over 15.20. Werner Jäger inn i indre. Og på å si at det er kanskje første gang vi har et østerrisk rent par på 10 000 meter i verdensmesterskap. Men vi skal vel ikke glemme at det var noe som het Stipel og Vasilek før krigen. Men hvis vi tenker på etterkrigen, så hører det jo mer til sjeldenheten. Vi hadde jo Herman Strutz i sin tid som en brukbar løper. 14.08.3
i passering her. 37,2 i rundetid, og ytterligere 6 tiendeler tapt til Baranov, og lå 8,7 etter. Når vi snakker om disse østerrikerne, så kan vi fortelle at Hadžif, så vidt vi har brakt i erfaring, ikke noen gang har gått en 10.000 meter. Men Jäger har jo personlig rekord på 15.07,72. Så ringer det på dem. 14.45,5 på Jäger. Det 37,2 nok en gang i rundetid. Tappte 8 tiendeler og ligger 9,5 sekund etter Baranov. Så heies de fram der borte på vekslingssiden. Det vel Ole Christian Iversen, vår gamle sprinter, som sekunderer østerrikerne, så vidt jeg har kunnet kjenne igjen på denne avstanden. Og så går de mot mål da. Tapper innsats i dagens nest siste par på 10.000 meter. Og Werner Jäger får 15.22,64. Og Hadžif 15.26,85. Og ifølge Jorseth da, ny personlig rekord. Så vi klar til dagens siste par. Og Jäger fikk da poengsummen 170,780, hvilket betyr at han går forbi Hans van Helden og inntar en foreløpig 11. plass, som vel blir en 13. plass til slutt, mens Hadžif fikk 171,250 og ligger da foreløpig på 13. og ender vel etter all sannsynlighet på 15. plass. Ja, for det vel ikke mye som kan gjøres med de to som nå løper. Det Sergej Bretsin fra Sovjet som ligger på en 6. plass etter 3 løp, og det Bjørn Nyland som ligger på en 7. plass. Hvis vi ser på situasjonen for Bjørn Nyland, så må han slå Bretsin i samløp med 0,86 sekunder for å ligge likt. Det vil altså si praktisk talt med 10 meter da. Litt avhengig av farta. Og Nyland har ikke mer enn 0,12 sekunder til gode på Andreas Dieten. Klar. Og Bjørn altså ikke i form da, men vi kan jo se litt hvordan dette utvikler seg. I første rekke så burde det kunne bli et fint samløp. Bretsin, har du noen personlig rekord på han skrevet opp noen sted? 14.30,28. Han har bare gått under dårlige forhold på 10.000 i år, 15.14,91. Nyland har jo satt personlig rekord i år med 14.53,20. Og det Bjørn Nyland som åpner sterkest her. Jeg tror ikke Bjørn Nyland skal ta målet av seg til å komme så veldig langt fram. Vel, vel. Han må slå på Skarev med 12,18 sekunder, altså løper rundt 14.50 for å avansere ytterligere. Det lov å prøve, og han åpner på 38 blank. Du har ikke noe å si om det, nei? Nei, jeg lurte på om vi skulle bruke 14.50-skjemaet. Ja, vi kan vel kanskje gjøre det til å begynne med. Ja. Hvis vi ser på Botskarev, så sluttet altså han i første par på 15.02,92. Ja, og Bjørn Nyland har altså 12,18 sekunder å ta innpå, og det blir jo da rundt 14.50, så vi kan jo prøve. Ja, for skjemaet til Botskarev er jo ubrukelig i og med at det to fall der. Ja. Og så kommer Bjørn Nyland og passerer på 1.13,4. Det 35,4 i rundetid, og det da 4 tiendeler etter 14.50-skjema. For det tar altså da 35 runder hele veien. Mot slutten er det 8.36, så vidt jeg husker. Helt riktig, 35 til det 11 runder igjen, da går vi opp i 36. Og det betyr altså at Bjørn Nyland, hvis han prøver å løpe ned mot 14.50, så kjemper han om en 5. plass i samme draget han. I øyeblikket har han passert Bretsin. 1.49,2 er passeringstiden her. Det litt for svagt. Det 35.80 rundetid, og der han 1.2 etter 14.50-skjema. Han skal altså slå Bretsin med 0,86 sekunder, og den avstanden har Bjørn Nyland inne allerede. Og så har han 0,12 til gode til Andreas Dietl, men Dietl løp så svagt, husker jeg, som på 15.11,67, så det ikke noe trussel å mane frem i øyeblikket.
Ja, Bjørn Nyland altså med meget gode sjanser til å løpe seg fram til fra 7. til 6. Men Beretsen med og henger på forløpig. 2.24.6. 35,4 i rundetid og 1,6 etter skjema. Når det gjelder Karlstad, så har Bjørn Nyland 30,32 sekunder til gode, og nå altså helt opp på 15-17-75 for å tape til Geir Karlstad, og det gjør nok hverken Sergei Beretsin eller Bjørn Nyland. Men vi kan da regne med at Karlstad havner ned på en 8. plass, og så skulle det være veldig hyggelig om Bjørn Nyland da kommer inn på en 6. Den har han inn i øyeblikket. Motstander Beretsin. 3-0-0-1. Det 35,5 i rundetid, 2,1 etter 14-50 skjema. Litt for langsom fart altså, til helt å peile seg inn på 5. plassen. Men vi skal ikke være misfornøyde. Vi har altså en suveren verdensmester hjemme allerede. Og vi har en seierseremoni som vi virkelig gleder oss til. Hvorvidt den kommer direkte eller i opptak i Sportsrevyen, det har man vel ikke tatt stilling til ennå, og det vil avhenge litt av når den kommer også. Så kommer Bjørn Nyland fram til passering, 3.35.7. Og rundetiden 35,6, og passeringen 2,7 etter skjema til 14.50 i sluttiden. Vi har nettopp blitt presentert for en liten nøtt her, om det noen som har vunnet 3 distanser før og likevel fått dårligere poengsum enn annen mann. Ja, det tror jeg bestemt det er. Ja, jeg tør ikke si i farten om det i verdensmesterskap, men det var i hvert fall i Norgesmesterskap 1948 var det i Trondheim. Ja. Da Odd Lundberg hadde beste poengsum. Og Henry Wahl vant på 3 distanseseire, hvor han delte 2 av de 3 distanseseirene med Lundberg. Ja. Så det det mest hårfine jeg husker i farten. Ja, for det var enda mer hårfint, for Lundberg var nemlig bare 1/10 fra å dele distanseseieren på 500 meter med Finn Helgesen. Og hvis de da hadde hatt 3 distanseseire hver, så ville jo poengsummen blitt avgjørende til syvende og sist. Akkurat. Hvorvidt dette har hendt i verdensmesterskap, det vi faktisk ikke i stand til å svare på i farten. Men vi får vel heller konsentrere oss om dette her. Ja, de passerte nå sist på 4.46.5. Og det var da 3,5 sekund etter skjema til 14.50 med en rundetid på 35.6. Vi får kanskje ikke spore helt av, men vi har i hvert fall svart til en viss grad på dette spørsmålet. Ja, det altså helt opplagt at det har hendt i gamle dager. Jeg skal komme tilbake til det. 5.22.3. Det 35,8 i rundetid, og da det 4,3 etter skjema til 14.50. Det har jo hendt på den tid da man jo ikke regnet poengsummer i det hele tatt, kan man si. Nei, vi har jo hatt alle mulige bestemmelser. Tidligere måtte man jo vinne 3 distanseseire og så videre, så var det jo plassifferpoeng i mange år. Så det var jo først i midten av 20-årene at man gikk over til rene tidspoeng basert på 500 meter tider. Her kommer Bjørn Nyland igjen og passerer på 5.58.2. Og har 35,9 i rundetid og ligger 5,2 etter skjema til 14.50. Hvordan det her med sjanse til å få Nyland opp på seierspallen da? Det skulle være brukbar den. Vi har vel Bortskarev, vi får annen plass foreløpig på 10 000 meter. Ja, 15.02.92. Det var så synd at Bortskarevs rundeskjema er umulig å sammenligne med på grunn av disse fallene. Men han gikk i mål altså på 12,9 sekunder etter skjema til 14.50. 6.34.2. Det betyr at vi ser 36-tallet for første gang, og der han 6,2 etter skjema til 14.50. Og der hadde vi 13 runder igjen når han nå kommer til målpassering. Ja, og da det like før skjema går opp i 36 runder også. Mm. Men Nyland gikk opp litt før. Ja, skal vi se på ham igjen om han er i stand til å ta ut litt ekstra. Det kunne være moro å få Bjørn Nyland på seiersballen på 10 000 meter. Passerer på 7.10.5.
og har 36,3 i rundetid og ligger 7,5 sekunder etter 14.50-skjema. Jeg synes han taper nok så mye. Han burde klamre seg fast til 36 blankrunder i hvert fall. Og vi kan vel helt glemme å prøve å få ham opp på femteplass i sammendraget forbi Bodskarev. Altså, da måtte han jo inn på 14.50 og noen små. Men på den andre side så ligger han betryggende avstand til Beretsin, som han altså løper sammen med, og som han skal slå med 0,86 sekunder for å ligge likt. 7.46,9, det krabber oppover. Ja, det er 36,4 det. Altså, der lå han to tiendeler foran Dieter. Ja. Og da tror jeg vi kan glemme det 14.50-skjema, for Dieter sluttet jo på 15.11.67. Ja, men Dieter gikk jo veldig svagt på slutten. Han gjorde det, men han er jo oppe i de samme rundetidene Nyland nå som Dieter var på dette tidspunktet. Vi prøver der, og da minner jeg også om at han har bare 0,12 sekunder til gode til Dieter. 8.23.3. Ja, det var 36.4 igjen, og det hadde også Dieter, slik at Nyland stadigvæk leder med to tiendeler på østtyskeren. Det er litt knepent det. Vi får jo håpe han greier å spise noen tiendeler på slutten, for ellers så forandrer bindeseren også kapitalt her nå, synes jeg. Ja, det... Nyland er i ferd med å slå Beretsin, men er plutselig kommet til fare for å tape for Dieter, og da blir det bare 7. plass da, i tilfelle Dieter går frem til 6. i så fall. Så kommer Nyland til plassering igjen. 8.59.5. 36,2 i rundetid. Ja, da tok han 6 tiendeler på Dieter, og ligger altså da 8 tiendeler foran. Ja, det ser jo betryggende ut det. Dieter er jo nå oppe i 36,5, 36,9, 36,8, 37,1, og kommer aldri ned på 36-tallet igjen. Så det skulle ikke være noe stor fare det der. Men Bjørn Nyland, det blir vel ikke noe bronseplass på 10 000 meter på denne måten. 9.35.7. 36,2 i rundetid, vant tre nye tiendel og ligger 1,1 foran Andreas Dieter. Der signaliserte Arne Lier et nytt skjema. Det går ut fra at han gikk opp i skjema, vi så aldri tallet der. Og en finger opp betyr en etter nytt skjema. Ut på oppløpsside, og 8 runder igjen å løpe. Hvor er Beretsin? Han er 80 meter etter, og representerer ingen fare foreløpig. Passerer 10.11,8. Ja, det er 36,1. Da tok han 8 tiendeler og ligger 1,9 foran Dieter. Og Dieter sluttet altså på 15.11.67. For de som da driver sånn god gammeldags hoderegning og trekker fra litt og prøver å komme frem til Bodskarev, som vinner jeg nok en gang om Bodskarevs tid, 15.02.92 på tredjeplass på 10 000 meter foreløpig. Og dette er altså siste paret som går nå. Og det er veldig tett, like over 15 minutter. Så her kan tiendelen avgjøre en god plassering. Bjørn Nyland igjen på 10.47.9. Han har klamret seg bra fast i 36-rundene nå, ser det ut som. Ja, 36.1 var jo pent. Der vant han 7 tiendeler. Der ligger han 2,6 foran Dieter. Og det var 7 runder igjen å løpe da han passerte der. Hvis han nå begynner å ta sånn 7-8 tiendeler per runde, så betyr det at han er på vei ned mot den 15.03-15.04, og da er det ikke så forferdelig langt til 15.02 heller. Så heng i, Bjørn. Et meget åpent løp fortsatt. Og Beretsin, hva gjør han? Holder seg i ærbødig avstand. Så ut på geografien her, litt som han hadde tatt inn på. Skal sjekke tidene nå. 11.24.6. Det er 36,7 i rundetid. Der lå han, ja, han ligger også foran og pent foran Nauschitt, som sluttet på 15.08.35. Og vi må skjele litt til Kramer også, der er vel differansen for lang. Men det er ikke noe morsomt å hoppe fra skjema til skjema, men Nauschitz ligger altså på femteplass på 15.08.35, og jeg tror vi skal bruke det resten av løpet igjen. Ja, han har jevnet han. 5 runder igjen. 12.01.5, men det ser ut som han har fått en liten sprekk nå. Ja, den var 36.9. Da er han 1,7 foran Nauschitz.
som altså har femteplassen på distansen. Det var fem runder igjen, og dere er selvfølgelig også oppmerksom på at Beretsin nå begynner å nærme seg bakfra. Sergei Beretsin, som altså har 0,86 sekunder til gode på Nyland på 10.000. Skal det bli skummelt på slutten her da, Bjørn Nyland? Så også lovende ut i åpningen. Se, Beretsin kommer der nå. Passering på 12.38,6. Ja, det var 37,1 i rundetid. Der er han 1,2 foran avskift. Og så får han beskjed om å kjøre på. Ligger fire etter skjema. Og den vinkingen der betyr at Beretsin er på vei opp. Vi så det på rundetid nå. Beretsin har nå fått blod på tann og kjemper i medgang. Har fått beskjed av sekundantene sine der borte at Bjørn Nyland er sliten, og at han fremdeles kan greie å berge plassen sin. Og nå begynner det vel å røyne på litt vis-a-vis dit nå, hvis det skal gå så langsomt på slutten. Det er tre runder igjen. 13-15-5, og Bjørn Nyland biter tennene sammen og drar det han kan ut av musklene. Da er han bare 7 tiendeler foran avskift. Den russiske sekundanten ned med rumpa, sier han. Kjør på, kjør på. Tok inn et helt sekund på Bjørn Nyland der, og skal altså bare være 0,86 sekunder etter i mål. Han er, om han ikke snart er på høyde nå, så kan man se altså hva en sånn en oppmuntring greier å få folk til å yte på slutten av løpet. Det er to runder igjen nå, og Sergei Beretsin kommer voldsomt bakfra her nå, og skal være innen 10 meter av Bjørn Nyland, så har han avstanden i behold og har avvist Nylands angrep. 13-52-5. Og 37 blankt og 6 tiendeler foran avskytt, som har 36-9 på neste runden. Og Beretsin hadde altså 35 blankt på den runden, og løper nå desperat. Det skal altså ikke skille mer enn 0,86 mellom dem. Da har Beretsin greid å beholde sjetteplassen sin. Og hvordan ligger han med Nyland og Dieter nå? Er Nyland etter Dieter? Nei, han ligger 4,1 foran. Da det var 200 igjen. Ja, men da er det ingen fare. Men nå er det fare på ferde. Nå er Beretsin på høyde med Bjørn Nyland. 14,28,9. Det er 36,4 i rundetid. Og da var han 1,6 foran Knauschitz. Og nå Bjørn Nyland, nå må du gjøre noe. Bjørn skjønner hva det gjelder. Og han må altså da slå Beretsin med 0,86 sekunder, men Beretsin går fra ham på slutten, og i alle fall så holder Beretsin seg innenfor denne differansen. Jeg tror Beretsin også slår Bjørn Nyland i samløpet, det gjør han, og erobrer tilbake den sjetteplassen som Nyland hadde inntil det var to runder igjen. Og Beretsin går inn på 15.03.95, og det var så vidt han ikke kom på seiersballen på det. 15.03.95 og 15.04.56. Han slo også begge kraner som jeg trodde var umulig for dem å klare. Ja, denne 10.000-meteren har sannelig ikke vært av de store for oss nordmenn. Det har altså Geir Karlstad da, på en annen plass. Og vi har Rolf Falk Larsen som elegant fullførte distansen, og vi har Bjørn Nyland som altså ikke helt greide å leve opp til de forventninger vi hadde, og de intensjoner han selv også la for dagen. Men se på denne lista. Vi ser altså at Thomas Gustafsson Sverige har vunnet distansen, men vi ser også at Geir Karlstad har tatt sølvmedaljen. 14.42,93 på svensken, 14.47,43 på Karlstad, og 15.02,92 på bransjemedaljevinneren Gottschalk. Med fall. Med fall, ja. Så fulgte Beresin på 15.03,95. Nyland. Skal vi se, Nyland på femteplass, ja. 15.04,56. Kramer på sjette, 15.04,59. Og så følger da Nauschitz, Baranov, Junel og Dietl. Falk Larsen er nummer 13 med 15.19,64. Det ser vi her. Vi skal da ha seiersseremoni ute på banen. Først skal det deles ut medaljer på 10.000 meter. Og så etterpå skal det leveres ut laurbærkrans. Og det er altså ingen tvil om hvem som har vunnet. Det er Rolf Falk Larsen med tre distanseseire, uansett hva poengsummen er. Og Beresin fikk altså poengsummen 168, 228
og Nyland fikk 168.302. Begge kom inn foran Andreas Dietl, altså sjetteplass på Berezin, sjuendeplass på Nyland, slik at Karlstad gikk ned på niende. Men her ser vi listen hvor altså Falk Larsen står øverst, som rett og riktig er, selv om poengsummen er høyere enn Thomas Gustavsson. Og vi ser at Baranov har fått bransjemedaljen sammenlagt, at Kramer er nummer 4, Botskarev nummer 5, Berezin 6, Nyland 7, Dietl 8, Karlstad 9, Korotkov 10, Shalai 11, Junel 12, Jäger 13, så er Hans van Helden 14, Hadji fra Østerrike er 15, og Navschutz fra DDR er 16. Ja, det var et stort mesterskap vel i havn det. Og vi har altså det aller beste igjen, nemlig seiersseremonien. Og så gjør vi oss klar for seiersseremonien. Number one and winner of the gold medal by winning three distances. Vi har vunnet tre seire. Rolf Falk Larsen, Norge. Og så et stort øyeblikk i norsk skøytesport. Rolf Falk Larsen opp på toppen av seierspallen i sin annen virkelige sesong som skøyteløper. Og som den tredje norske verdensmester i Bislett's historie. Det er bare Per Ivar Mo og Amund Sjøbrenn som har stått i en lignende situasjon her på vår hovedarena før. Men det har vært mange andre store løpere på toppen av denne seiersbanen. For eksempel Thomas Gustavsson, som ble europamester i fjor, og som i verdensmesterskapet sikkert er fornøyd med denne sølvmedaljen. Nok en gang et oppgjør mellom to ungbytter som vi skal få se nok så lenge fremover for forhåpentligvis. Og så en overraskelse. Alexander Baranov viste seg å bli den sterkeste av en meget sterk russisk tropp og et hyggelig bekjennskap for Bislett publikum i mesterskapssammenheng. Og så skal Stevne Sortmann, Willy Reismann, kåre Rolf Falk Larsen som årets verdensmester. Og vi kan føye til at det er Norges 33. VM-titel i hurtigløp. Så vil Stevnets oppmann, Willy Reismann, overrekke Laur Bergkransen. The laurels will be handed over by the referee of the championship, Willy Reismann. And the laurels will be handed over to the 1983 World Speed Skating Champion, verdensmesteren 1983, Rolf Falk Larsen. Rolf Falk Larsen, Norway, the World Speed Skating Champion Så skal flaggene til topps, og vi skal spille Ja, vi elsker.
så skal Rolf Falk Larsen legge ut på den æresrunde, som så mange andre store skøyteløpere, også norske skøyteløpere, har gått før ham, men altså så få i VM-sammenheng. Bare den tredje norske verdensmester på Bislett. Men det har vært der alle sammen. Essene, Hjallis, egenskap av europamester og olympisk mester. Og Rolf Falk Larsen slutter seg altså pent inn i en rekke med norske idrettshelter, som har en helt spesiell plass i norske vekt. Så når Rolf Falk Larsen går rundt her nå, så vil han få sin velfortjent hyllest av tusenvis av mennesker som er blitt igjen for å overvære akkurat denne stunden. Og det blir forhåpentligvis ikke siste gang vi ser Rolf Falk Larsen i en slik situasjon. Så ser det faktisk ut som Rolf Falk Larsen drukner i begeistrede tilskuere der borte. Han har ikke nok en hel flaggborg til å beskytte seg, og han har jo skjøyter på bena, og det blir jo ikke så lett å konkurrere med ham hvis han setter opp farta. Men dessverre så ser det altså ut som om publikum er i stand.